I løpet av det siste halvåret har jeg møtt morgendagens helter. Bra jobba. Du har fått gull, da. Jeg har kommet så mye godt ut av dette her. Så jeg må si at jeg er litt imponert over de unge lovende talentene og alle de timene de legger ned for å bli så god som det blir. I løpet av det siste halvåret har jeg møtt morgendagens helter her på kanalen. Jeg har møtt syklister, skistjerner, musikere, ingeniører og fotballspillere. Og her ser du alle episodene. Og hvis du klikker og abonnerer på denne kanalen, så vil du også se de kommende seriene og klippene om morgendagens helter. Og her er noe av det jeg har opplevd. Det har vært en drøm hele livet å spille med flagget på Brisset. Nei! Det handler om hvordan vi samarbeider. Samarbeid! Samarbeid er vakkert! For det meste så gjelder det å ha den indre motivasjonen som gjør at du gjør alt skikkelig selv når ingen ser på deg. Ser du en krigerblikk? Jeg tror det er veldig viktig for sporten da, at vi er så mange her samlet. Hva føler du da? Nei, fy faen, du kan jeg ta det her på det! Det er vanskelig. Topp folk der altså. Jeg tenkte jeg skulle ta telefonen og ringe til dem nå. I hvert fall en av dem, fordi sist vi møtte gjengen i Stavanger, så hadde ikke Shaili fått spilt med Stavanger Symfoniorkester helt enda. Så jeg tenkte jeg skulle høre da hvordan det gikk når hun endelig fikk gjøre det. Hei Shaili! Sist jeg snakket med deg, så hadde du ikke spilt med Symfoniorkester enda. Ja, det stemmer. Det har jeg gjort nå da. Hvordan var det? Det var så utrolig spennende. Jeg leste så mye, og det var helt fantastisk å oppleve å spille med et bra, sånn, helt toppnivå orkester. Følte du at du sklei rett inn? Det var litt vanskelig å skli inn. Men jeg følte jeg var ganske så klar denne konserten. Kult! Det har kommet så mye godt ut av dette her, fordi nå har jeg faktisk blitt spurt om å spille i kirken på søndag, så jeg skal ha min første spilljobb. Nei, så gøy! Gratulerer! Ja, tusen takk! Alt er jo på grunn av dette her med morgendagens helter, fordi nå som de har annonsert, så har folk spurt meg, og så skal jeg spille solist foran et korps i mars, så masse kommer frem da. Fy faen, hør på Shaili, det ruller og går! Lykke til med fremtiden. Jeg håper du spiller for fulle hus herfra ut. Tusen takk. Ha det. Hei, hei. Siden sist så har jeg gått flere skirenn, og formel er stigende. Det er veldig, veldig deilig å føle at det liksom går oppover. Planene fremover er NC på Lygna, og deretter så skal vi gå på og ligger i Holmenkollen. Hvis man går bra på de to, som jeg krysser av fingre og tær og alt jeg kan krysse egentlig, så er det et junior-VM som man kan gå. Ja, så det hadde jo vært toppen av kranskaken hvis man fikk gå det. Siden forrige opptak under NM på Ringerike i sommer, så har sesongen gått omtrent sånn som jeg hadde håpet, og jeg endte opp med å få lov til å starte VM i Yorkshire i høst. Det var et veldig stort mål, og noe jeg var veldig glad for å kunne oppleve. Veldig hyggelig å se kjentfolken. Altså, jeg har lært utrolig mye av disse unge talentene som jeg ikke kunne noe om fra før. Og jeg tenkte å vise deg akkurat hvor mye jeg har lært nå. Mitt forhold til realfag, idrett og kultur har alltid vært litt komplisert. Men det var helt til jeg møtte morgendagens helter. Og for å bevise hvor rå jeg har blitt på dette her, så skal jeg nå stå på ski ned en bakke mens jeg synger sang og regner ut regnestykker som er plassert ut nedover bakken. For en som har tilbrakt så mye tid med landets største talenter, så burde jo dette være plankkjøring. Ok, Bolli. Dette klarer du. Jeg gikk en tur på stien og søkte skogens ro. Der hørte jeg fra lien en 118, 120, 118, 118, 118. Er det ikke det da? Jeg tror det er det. Åh, herregud. Der kommer den i.
3 ganger 14, 14, 28, 32 eller 42! 33, hvis jeg kan det! 8, 5, 5! Det ligger jo ikke akkurat så bra som forventet. Så altså, jeg må si at jeg er litt imponert over de unge lovende talentene og alle de timene de legger ned for å bli så god som de blir. Jeg har brukt null tid på å bli god, men jeg har brukt mange timer med talentene. Her er noen av de klippene som ikke fikk plass i episodene. Ruller vi? Ja. Når man går på klassisk ski er det lett å gjøre feil. Jeg gjør mange av dem. Når du staker sånn med veldig strake armer, så får du faktisk ikke noe kraft ned gjennom stavene. Så dermed er det viktigere at man trekker til seg armene og får mer kraft, og dermed går enda fortere på ski. Mål eller dur? Dur. Du har lov til å glemme mål. Jeg er stressa. Jeg glemte fiskere. Dag til Lauritsen eller Tor Husson? Dag til Tor Husson. Når du sykler lange ritt, ja. Tisser du bare på deg? Nei. Ja? Aha, ja. Alle gode fotballspillere må kunne skyte en straffe i blinde. Yes! Fra ballen, i hvert fall. Åh, fy faen! Fantastisk. Våre unge talenter har allerede oppnådd masse og kommer til å være på alle stepper i tiden fremover. Morgendagens helter, de skal fortsette å oppfylle drømmer for unge talenter på ski, på bane, på sykkel, på scene og i klasserom. Følg denne kanalen, så kan jeg love deg mye gøy i tiden fremover.